Mange forbinder WordPress med å være et bloggverktøy, men det kan like godt være et websideverktøy. Nå skal vi lage en permanent side som ser like ut hele tiden. Forskjell til et blogginnlegg der det hele tiden det nyeste innlegget legger seg øverst. Dette skal være altså en ren, konstant, ikke foranderlig side. Vi kan selvfølgelig editere den, men dette er ikke et blogginnlegg. Dette er en webside vi skal lage nå i WordPress. Jeg går inn på mine nettsteder. Og så går jeg ned her det står sider, og så trykker jeg på der det står legg til. Da kommer jeg inn her og skal skrive inn en titel, ser dere. Da går jeg og skriver om skolen vår, og så skriver jeg en tekst om skolen vår inn på denne måten. Når jeg er ferdig, så går jeg bort til høyre og trykker på publiser. Det som nå skjer, det er at nå har vi publisert en webside. Og nå skal vi gå ut og titte og vise hvordan den siden ser ut. Hvis vi går bort til høyre, så trykker vi på vis side. Og da kommer vi ut i bloggen vår og får se hvordan den vil se ut.